Noen mil nord for Oslo ligger en liten bygd som heter Harestua. Den ligger idyllisk til i den dype skogen med Nordmarka på den ene siden og Romeriksåsen på den andre. Vannet i dalen er islagt nesten halve året. Når de klare vinterdagene kommer, synker temperaturen ofte under -20, så snøen knaker under fottrinnene når man går. Bygda er som regel velsignet med mye snø også. Midt i denne flotte vinteridyllen bor jeg. Mange lengter på slike dager til sydenstrender, men ikke jeg. Noen friluftsaktiviteter er faktisk bare å få til når det er kaldt og mye snø. Det er nesten så jeg ber om det, fordi jeg ønsker å bygge iglo. For mange år siden lærte jeg hvordan man bygger iglo på folkehøyskole. Til det trenger man hardblåst snø, sånn som man finner det i fjellet, eller på det frosne havet slik som eskimoene gjorde. Men jeg har lært meg å bygge det i skogen, her hvor jeg bor. Det er nesten på grensen til magi, hvordan man kan forvandle pudder til harde blokker som kan sages og bygges med. Sett deg godt til rette i sofaen din, og la meg sende en iskald vinterglede-hilsen fra Harestuas flotte natur inn i stuen din. Når snøen kommer, så er det innetid for mange, i hvert fall når det gjelder overnatting. Men på vinteren så kan man overnatte ute like mye som på sommeren. Man må ta i bruk det som man har. Nå har jeg nytt av naturen her i et kvarters tid. Nå får vi se om det er her nok til at det bærer meg. Står det over natta med minst 10 kuldegrader, så her er det snøen sånn at man kan skjære blokker. Snø er fantastisk!
Denne kvelden drar jeg ut på Haddestuvannet og tråkker et stort område som jeg kan skjære blokka av i morgen. Tidlig på vinteren når isen har lagt seg på vannene og det kommer mye snø, presses isen nedover og det danner seg overvann oppå isen. Da blir snøen for iglobygging ødelagt. Men langs kanten hvor isen har hevet seg og det ikke finnes vann igjen under den, blir snøen liggende i et tykt lag. Etter komprimeringen i går og kuldegradene på rundt -20 i natt, kan jeg gå på det nå. Det er tid for å lage blokker. Man kan selvfølgelig sage fri hånd, men jeg har laget meg et mal så jeg får alle blokkene i lik størrelse. Det gjør bygging enklere og det blir mindre svinn. Så er det bare å sage løs alle kanter og under. Jeg bruker en modifisert snekkersag hvor jeg har beholdt hver fjerde sagtann. Jeg må nok ha ganske mange mer. Nok å ta av. Ja, det holder for i dag. En ny, klar vinterdag begynner. Knirkelyden under føttene mine forteller meg at det er under -20 i dag også. Nydelig iglo-byggevær, med andre ord. På folkeskolen lærte jeg å sy praktiske friluftsklær, blant annet fotposer. Det er utrolig hvor mye et tynt lag med stoff bytter på skoen og beina isolerer mot kulda. Jeg lærte å bruke skistavene for å lage sirkelen til igloen. Denne skal bli større, og jeg bruker en tråd med en pinne i hver ende. Den skal jeg også bruke for å kontrollere bygginga underveis.
Det gjør vondt å sage ned veggene jeg akkurat har bygd. Men en iglo må bygges slik. Det blir som et kjempesneglehus I stedet for blokker etasjesvis. På den måten støttes alle blokker mot hverandre. Etter at solen gikk ned, faller temperaturen raskt. Jeg er ferdig med 2 høyder og fyller opp igloen med blokker, som jeg skal bruke for neste byggetrinn. Veggene beskytter allerede noe, så jeg kan sitte ned 10 minutter for å nyte en kopp varmdrikke. Å jobbe er den beste beskyttelsen mot kulda akkurat nå. Jeg mangler fortsatt noen blokker for å få bygd ferdig iglo. De må jeg lage nå, før jeg bygger meg helt inn. I dag håper jeg å få boligen innflytningsklart, eller nøkkelferdig, som vi sier I byggebransjen. I går røk plasthåndtaket til snøsaga mi. Den ble erstattet med 2 solide kryssfinerhåndtak som holder bladet mellom seg. Treverk duger tross alt best I kulda. Jeg er kommet så høyt med blokkene som begynner å helle mer og mer innover at jeg skulle hatt en hjelpemann til å holde siste blokka. Er man flere til å bygge, lar det seg gjøre, men alene ble hjelpemannen erstattet med en passe lang lekt. På en mindre iglo fungerer også skistaven.
Ja, nå skjæringen blir ordentlig spennende. Få dem til å passe så det blir tak. Antall blokker var godt beregnet. Men nå nærmer det seg soloppgang, og jeg har lyst til å nyte en dråpe sol i det stive ansiktet mitt. Da må jeg skjære ut døra først. Jeg velger et sted hvor en hel blokk kommer til å stå over døra. Det er bare å beundre eskimoene som valgte dette som sine hus på vinteren. De dro ut på havisen og levde der nesten utelukkende av selfangst. Det var taket tett, men det gjenstår en god del jobb med å tette sprekker. Jeg kan selvfølgelig bruke noe av det også. Til de store sprekkene skal jeg gjøre det. Men den her fine, den binder seg mye bedre enn harde klumper. Det er jo masse plass her, jo. Da er det innflytningsklart. Kan speiderne mine komme?
Da Amundsen dro til Sørpolen, så bakte han kjeks. Amundsens havrekjeks. Det er fin mat når man bygger iglo. Det står liksom i stil. Å se utover en hvit snøflate gir meg lengsel etter renhet. Tenk om vår samvittighet kunne se slik ut. Det fantastiske er at Gud har ordnet det for oss. Troen på Jesus renser oss og gjør vår samvittighet hvit som snø. Det er en siste ting som gjenstår på igloen. Utvendige sprekker må tettes. Igjen fungerer det best med den fine løssnøen. Før solen går ned, er byggverket ferdig. Et hus er bygd, og det er helt uten byggetillatelse. Det er solid og skjørt samtidig. Årets første mildvær vil ta knekken på det. Jeg håper det er lenge til.